Kristin Jørgen. Last year she had to fight a storm at the end of Femen Junior Race. I guess that made her a stronger musher. Utterstein's goal is to have all those with her through their entire race and finish with a smile. Representing Stjørdal Trekking Club, 17 years old. Best of luck to you and your Huskies, Kristin Jørgen. We're ready now in 4, 3, 2, 1. Ja! Happy trails, Kristin! Det ser jo veldig hyggelig å presse ut seg her da, vi tar ikke hatt noe problemer med det siste her. Ingen store. Hvordan føles det å fullføre sitt første Finnmarksløp? Nei, jeg føles aldri godt. Bare sånn forventning. Nei, ikke. Og bedre, ja. Ok, da foreslår vi at vi er sammen i UN. Kjempeapplaus!